So, comparing the tabernacle with the creation, with the whole cosmos. Det å sammenligne da tabernaklet med hele skapelsesverket og kosmos allows us to understand that we are to relate the Holy of Holies with the heavenly world. Det tillater oss til å forstå at vi kan relatere det aller helligste med det himmelske. And since God has made his dwelling place in the angelic heavens, og siden da Gud har valgt der hvor englene oppholder seg til å være sitt oppholdssted, then the Holy of Holies represents that heaven. Så vil det aller helligste representere den himmelen. In one of the lectures, not yesterday but the previous day, for noen dager siden når vi underviste, I told you that the Holy of Holies should be looked at like a seed. Så sa vi at det aller helligste skulle sammenlignes med et frø. The seed of the heavenly life on earth. Et frø om det himmelske livet på jorden. In that sense, I can even say that the Holy of Holies was the heavenly embassy on earth. Så da kan vi også si det at det aller helligste, det var på en måte ambassaden, den himmelske ambassaden her på jord. Now, think about this. Tenk på det her. If you want to go to America, om du ønsker å gå til Amerika, you would need a visa. Så trenger du et visum. Where do you get visa? Hvor får du tak i det visumet? In the embassy. På ambassaden. And those of you who have been to embassies, og dere som har vært på ambassader, they know that once you cross the line of the front door and you get in the embassy, og når du da går over den terskelen som gjør at du kommer inn i selve ambassaden, you're no longer in the soil of you're no longer under the law or the soil of the nation where the embassy is. Okay. Yeah, I understand you, but when you go into the embassy, yes, the embassies are independent territory. I understand. American embassy in Norway. I know. Is America. Altså når du går da inn i den amerikanske ambassade, så det amerikanske lover som gjelder der når du har gått over den terskelen. Basically, once you cross the line, you have to behave in the embassy the way people are expected to behave in America. Ikke sant? At det amerikanske lover som gjelder inne i den amerikanske ambassaden. Your behavior is judged. At din oppførsel, den blir dømt deretter. Your behavior is judged under American law. Den blir dømt etter amerikansk lov. Because the embassy, the territory of the embassy, is considered to be American soil, American territory. Så den amerikanske ambassade, der den satt, der det amerikanske lover som gjelder på norsk jord. But think about this. In the American embassy, the ambassador can take decisions about people who live in your land, in Norway. Og forstå det da, at den amerikanske ambassadøren, han kan ta avgjørelser for et folk som bor i vår nasjon, som inne i den amerikanske ambassaden. The ambassador's decisions can have a life-changing effect while you're in your own land. Og denne avgjørelsen, den kan ha en livsforvandlende situasjon for deg i ditt eget land. So basically, the Holy of Holies was the dwelling place of God, God's presence on earth. Det aller helligste, det var der Gud oppholdt seg. It was the embassy of heaven. Det var Guds ambassade. And later on we'll realize that God is not alone in his embassy. Og vi forstår jo det etter hvert at Gud, han var ikke alene her i den ambassaden, den himmelske ambassaden. He has his administrators. Han har jo sine administratører. And the heavenly administration og den himmelske administrasjonen is a strict hierarchy of divine, of heavenly beings. Og det et veldig stramt hierarki av himmelske skapninger. Some are called cherubim. Noen kalles for kjeriber. Others are called seraphim. Noen kalles for serafimer. There are beings called ophanim. Og det noen som kalles for ophanimer. Archangels. Erkeengler. And multiple layers of angels. Og flere lag med engler. All of this is the divine administration. Og dette den guddommelige administrasjonen. And it was also inhabiting or represented in the Holy of Holies. Og det var også i oppholdssted også for disse i det aller helligste. We'll talk about this a little later. Vi skal ta det senere. Now let's focus on the veil, the curtain, which is so important, such an important element
in the tabernacle. La oss snakke litt om dette forhenget som et ekstremt viktig element I tabernaklet. Now, the veil or the curtain Gardina eller forhenget was also a holy object, som var også et hellig objekt. and it had to be done strictly according to the instructions of God. Og det måtte lages, produseres ganske nøyaktig ut ifra de instruksjoner som Gud So ga. in chapter 26, I kapittel 26 we have the divine instructions of Exodus. I'm I sorry. andre Mosebok, Yeah, Exodus 26. We have clear instruction, and it's a rather lengthy text. det en ganske lang tekst I kapittel 26 I andre Mosebok. But let's read verse 30 and 31. La oss lese vers 30 og 31. Du skal sette opp tabernaklet etter forskriften som ble vist deg på fjellet. Du skal lage et forheng vevd av fiolett, purpur og skarlagensfarget garn og fint vevd lin. Et kunstferdig mønster med kjeruber skal du veve på det. All right. So here we have a clear instruction that this textile veil Og her har vi en ganske tydelig og klar instruksjon på dette vevde tøyet. has to be done by 4 different color of textile. At dette skal lages av 4 forskjellige farvetekstiler. And just like in many other situations, we have the instruction of the colors, Og I veldig mange andre situasjoner så har vi denne instruksjonen når det gjelder farver. but we have no clue about their meanings. Men vi har faktisk ingen anelse om deres mening. Let's first of all see what's the list of the colors. La oss da ta denne listen Okay, it says blue, av disse farvene. Først så står det Is it blue in Bulgarian? It's violet in Norwegian. Fiolett. Men I 30-oversettelsen så står det blå. I din også står det blå. blue, purple. Står det blå? Ja, I min oversettelse så står det fiolett, purpur, skarlagen. Karmosinrød. Blå, purpurrød, karmosinrød. Hva? Blå, purpurrød, karmosinrød. Karmosinrød. Hva står det I 30-oversettelsen da? Samme. Blue, purple, scarlet, Skarlagen, det jo en rødfarve da. Ja. and white. Også hvit. White is not mentioned here. It says linen. Linen. It's always white. It's always white. Yes. Lin står det, og det alltid hvitt. Okay. So 4 different pieces of textile. Altså 4 forskjellige stykker av tøy. Now, we would never have the meaning of this colors Vi vil aldri ha meningen av disse farvene if some priests would not have given out the secret of what it means. dersom ikke en prest hadde fortalt hemmelighetene hva dette her egentlig betyr. Again, I started my lectures with saying that mystery means knowledge that is given only to few. I min begynnelse, når vi startet den undervisningen, så nevnte vi ordet mystisisme, at det var noe kunnskap som var gitt til bare noen få utvalgte. And now, the meaning of all this was given to the priests, Og meningen med dette her, det ble gitt til noen få prester, not to the common people. ikke til det vanlige folk. The common people had access to this written book. Det vanlige folket, de hadde tilgang til de skrevne tekster In a limited way in the Old Testament. på en begrenset måte når det gjaldt gamle tekster. But now everyone can read this. Men nå kan alle lese dette her. Text is easy to find, easy to read. Tekst lett å finne og lett å lese. But again, the meaning of all this was a mystery revealed to the priests. Men meningen av det som står og dette her, det var et mysterium som var forklart for prestene. And there are actually 2 priests
who are contemporary of Jesus who write about the meaning of the four colors. Og det var faktisk The to four prester priests som levde på samme tid som Jesus gjorde, som har skrevet om betydningen av disse fargene. And I'll give you the names of them because they're quite important for the studies of the New Testament. Jeg skal gi deg navnene på disse prestene, for det er viktige navn som dere trenger å ha med dere for det å studere Det nye testamentet. One of them is called Josephus. Det første navnet er Josefus. He was a priest Han var prest who fought in the revolt of the Jews against Rome in the 60s after Christ. Ja, i år 60 etter Kristus så var han den som kjempet med jødene mot romerne. He was captured by the Romans. Han ble fanget av romerne. And he was promised that he will do well in Roman society. Og han ble gitt et løfte om at han kunne få He bosette seg. decides to be the chronologist, the history writer of how the Romans would conquer Judah. Yeah, that's too much. I was not finished with Okay, the first all right, sentence, all right. so you have to take it step by step. He was spared from death, Han ble spart fra det å dø. and he started working for the Romans, Så han begynte faktisk å jobbe for romerne. and he became the chronologist Og han ble den som førte all kronologi of the Roman Jewish wars av disse krigene mellom romerne og jødene. from 62 to the year 70. Og faktisk helt fra år 62 til år 70. And he's actually the negotiator Og han er den forhandler who negotiated on behalf of Titus, the Roman general, som da forhandlet på vegne av den romerske generalen Titus with the zealots, med selottene, who actually occupied Jerusalem, som faktisk okkuperte Jerusalem. in the hope that now Messiah will come and defend the city. I håp om at nå kommer nok Messias og forsvarer vår by. Now think about it, 68, 70. Husk på disse tallene, 68 og 70. The war ends up with the destruction of the burning of Jerusalem and the total destruction of the temple. Og denne krigen den avsluttes med at hele Jerusalem brennes ned og ødeleggelsen av tempelet. And since the temple was destroyed, Og etter at når det tempelet ble ødelagt, Josephus felt compelled to write some of the mysteries of the temple in order for this knowledge not to be forgotten. så følte Josefus seg tvunget til å skrive en del om denne historien når det gjaldt tempelet, for at ikke det skulle bli glemt. So one of his famous books is called The Jewish Wars. Og en av hans berømte bøker heter Den jødiske krigen. And in Jewish Wars, he explains Og i den jødiske krigen så what is the han meaning of the veil. Så der forklarte han meningen med dette forhenget. Jewish Wars is the name of the book. Boken heter Jewish Wars, There's altså jødisk krig. There's another priest En prest til whose name is Philo som heter Philo of Alexandria. av Alexandria. He was a contemporary of Jesus, you can say. Han var også på samme tid som Jesus. Levde på samme tid. He was born a few decades before Christ, Han var født noen tiår før Kristus, and he died in the 30s, og somewhere around the han death. døde ca. 30 år etter Kristus. And see, he wrote a book which is called The Antiquities. Og han skrev en bok som heter for Antiktid. Antiquity. He's a Jewish rabbi Han er en from a jødisk priestly rabbi family, from a priestly family, fra en familie som var prester, who wrote books trying to explain to the Greeks som skrev bøker hvor de prøvde å forklare for grekerne, what is the nature of the Hebrew religion. som egentlig var denne naturlige delen av hebraisk tro. Now, think Hva som var about it liksom, hva som formet den, hva den bestod av. from the perspective of the how shall I say, from the perspective of Greek philosophy, Fra en anskuelse av gresk filosofi, the Hebrew Old Testament cult hele det gamle hebraiske kult, was something extremely primitive, og det var noe som var something ekstremt primitivt, extremely undeveloped. og det var noe som var And totalt so, underutviklet. actually, Philo is giving philosophical reasons of why the Hebrew people did what they did in the temple. Så Philo han ga liksom på en måte filosofiske årsaker til hvorfor de jo skapte og lagde tempelet. So
Both of these people write about one and the same thing. Disse to, de skriver om en og samme ting. The four colors represent the four elements of what we call matter. Og disse farvene, de representerer de 4 forskjellige tingene som vi kaller for materie. The blue stands for air. Det blåe, det står for luft. The purple stands for water. Purple, purpur, det står for vann. Scarlet stands for fire. Rød står for ild. And white stands for earth. Og hvit, det står for jord. Blue for air, purple for water, scarlet for fire, white for earth. Ja. So, disse 4 are the 4 composite elements disse elementene that compose what we call matter. Som danner det vi kaller for materie. So basically, when the Bible says God created the heavens and the earth, så når vi sier at Gud skapte himmelen og jorden, are you saying the heavens or heaven? The Bible says the heavens, although it's not translated like that. Yeah, exactly. Så når vi snakker om også at når Gud skapte himmelene, på hebraisk så sies det når han skapte himmelene og jorden. So basically in the Christian creed of faith, we confess that God is the creator of the heaven and the earth, the heavens and the earth, of what is visible and invisible. Ja, og i kristendommens vugge så snakker vi om at Gud skapte himmelen, som liksom vårt utgangspunkt. Himmelen og jorden. Mens den hebraiske religionen snakker om himmelene i flertall. Plural. So basically the heavens stands for the spiritual or the invisible. Og himmelen står jo da for det som usynlig. And the earth stands for the visible and material. Og jorden står da for det som synlig og materialistisk. So basically, coming back to the veil, så når vi da kommer tilbake til dette forhenget, it is these 4 elements det disse 4 elementene that represents the matter, the visible and material world, det synlige i den materialistiske verden, disse 4 elementene, that hides God away from us, som på en måte gjemmer Gud bort fra oss. Right? Som skjuler Gud fra oss. It is because we are of material nature. Fordi vi av materialistisk we are taken from the dust of the earth. Vi tatt ifra jorden. And we are made of those 4 composite elements. Og vi består av disse 4 elementene. That we cannot see God naturally. Så på naturlig måte så kan ikke vi se Gud. Because our material nature is like a veil that does not allow us to see the supernatural. Så vår natur av det vi består av, så det helt naturlig at vi ikke kan se Gud som oppholder seg i det usynlige. For vi holder til i det synlige. So basically we cannot see God because of our physical nature. Vi kan ikke se Gud på grunn av vår fysiske natur. God is hidden from us as if from a curtain, behind the curtain. Han skjult for oss, akkurat som et forheng. So now, think about this. Tenk nå på det her. In the Holy of Holies, I det aller helligste, God is not hidden for the angels. Så ikke Gud gjemt In for the heavenly englene. realms, God is not hidden. I den himmelske verden, så ikke Gud skjult. God cannot hide away from any angel. Han kan ikke skjule seg for noen engler. Because the angels are not made of material elements. Fordi englene, de ikke laget av disse materialistiske elementer. They do not have material bodies. De har ikke materialistiske og fysiske and kropper. They do not live in material world. Og de lever ikke i en fysisk verden. So God and the divine glory penetrates in any place within the heavenly realm. Så alt det Gud det penetrerer og trenger igjennom alt som i himmelen. God is clearly revealed in every place of every heaven. Alt som i himmelen, der Gud tydelig. The angels cannot run away from this divine light and divine glory. Englene kan ikke gjemme seg eller løpe bort ifra dette lyset, dette guddommelige lyset. They can go against it, but they cannot deny it. De kan komme imot det, men de kan aldri benekte det.
But it's not the same with our world. Men det er ikke det samme i vår verden. In our world, I God vår can verden be present. så kan Gud være nær, The angels of God can be there. og englene til Gud kan være But der. our physical nature does not allow us to see them. Men vår fysiske natur tillater oss ikke til Our å se nature is det. like a curtain that does not allow us to see what's beyond it. Så vår natur er som Behind et forheng som ikke kan se inn i dette, And it takes den dimensjonen. It takes a supernatural intervention of God Det tar faktisk en overnaturlig møte med Gud, that is very often called opening of the eyes som vi ofte kaller for at våre øyne blir åpnet for us to see for oss å se what is there, hva som er der, what is always there, hva som alltid er the der spiritual world, i den åndelige verden. right? So this opening of the eyes is a prophetic gift. Og det at du ser inn, eller at dine øyne blir åpnet, det er en profetisk gave. And remember, in the days of old, I gamle dager, God opens the eyes of the prophets in moments. og så åpnet Gud øynene til profetene i øyeblikk. The prophet is not a person who sees the heavenly 24/7. Og husk at profetene er ikke noen som ser himmelen 24 timer i døgnet. But the one who sees heaven like glimpses, Men de ser inn i himmelen i små øyeblikk, like sparkling lights that reveal the divine every now and then. som glimtende, skinnende lys som glimter til nå og da. And now, this is the fight. This is the fight in the Old Testament between the true prophets and the false prophets. Og dette er denne kampen som det står om i det gamle testamentet, om de sanne og de falske The profetene. true prophets know that they can speak only when God opens their eyes. De sanne profetene, de vet bare at de kan tale kun når de har fått åpnet sine øyne av Gud. The rest of the time, they're silent. Men resten av tiden så tier de. But the false prophets, Men de falske profetene, they produce visions anytime visions are needed. de produserer visjoner når som helst visjoner trengs. Are you getting this? Forstår du det her? The true prophet recognizes the sovereignty of God Den sanne profeten, han gjenkjenner Guds suverenitet. and understands that when God is silent, the prophet should be silent. Og forstår at når Gud er taus, så bør også profeten være taus. But the false prophet is a vision producer. Men den falske profeten, han er en visjonsprodusent. That's why both in the book of Jeremiah and in the book of Ezekiel, Og da kan du lese både i Jeremia og i Esekiel, especially in Jeremiah, spesielt i Jeremia, who announces the coming of the Babylonians som annonserer babylonernes and the komme destruction of the temple. og tempelets ødeleggelse. Very unpopular message. Det er et veldig upopulært He says that the false prophets Han sier at de falske profetene, produce visions de produserer visjoner from their own imagination. fra deres egen fantasi Why? og forestillinger. Because Hvorfor? because God-given vision For is very gudegitte- similar Ja. to what you imagine in your mind. For gudegitte visjoner kan ligne veldig på mye hva du forestiller deg i ditt sinn. Because it is never something that you see with your natural eyes. For det er aldri noe som du ser med dine naturlige øyne. It's something like a vision, Det ligner kanskje på en visjon, but it's not like a sensatory seeing. men det har ingenting med et følsomt øye. Right? So Eller basically, det å være følsom og se. basically, the true prophets knew that they cannot see heaven anytime they please. Og de sanne profetene, de kunne ikke se himmelen akkurat når de ville det. Moses was going up to the mountain to see visions only when he was called to the top. Moses, han gikk opp på fjelltoppen og kunne få se visjoner når han ble dratt dit og kalt dit av Gud. And in the moments in which God was silent and was not giving him visions, Og i det øyeblikket Gud var taus og ikke ga ham visjoner, he was full of fear that people will kill him or hurt him. da var han full av frykt for at folket skulle drepe ham eller skade ham. But he was never tempted to produce a vision. Men han var aldri fristet til å komme med en kunstig visjon, eller produsere en egenskapt visjon. Now, coming back to Moses, who is the greatest prophet in the Old Testament. La oss komme tilbake til Moses, som var den største profeten i det gamle You testamentet. need to know that Moses did not hear with his ears. Du må forstå at Gud, han hørte ikke med sine ører. He was seeing what he was hearing. Han så hva han hørte. Let me give you a proof for that. La meg gi deg et bevis på det. Now, chapter 25 I of kapittel- Exodus. I kapittel 25, Again, the andre instructions of Mosebok, the temple. disse For instruksjonene the når det gjaldt tabernacle. tabernakelet.
it says this, så står det verse 9. vers 9. Just read it. Etter alt jeg viser deg i mønsterbildet for tabernaklet og mønsterbildet for alt utstyret i det, slik skal du lage det. Do everything according to the pattern that I'm showing you. Gjør alt i forhold til det som jeg har vist deg. Chapter 26, verse 30. Kapittel 26, vers 30. Du skal sette opp tabernaklet etter forskriften som ble vist deg på fjellet. So Moses was a visionary. Så Moses, han var jo en visjonær. He had visions. Han hadde visjoner. So basically, God was not giving him some measures like audible words. Så Gud ga ham ikke noe som var målbart i talte ord. He gave him visions. He could see what needs to be done. Han ga ham visjoner, slik at han kunne se hva som skulle gjøres. And now, in the mystical tradition of Judaism, Og i den jødiske mystisismens tradisjon. now you have to understand that in Judaism, there's written Torah. This is the book. I jødedommen så har du den skrevne Toraen, But there's an oral Torah, men så er det også en talt Torah, which is the explanation of the meanings of the text som er en forklaring av meningen av det som er skrevet, that are given only by a rabbi, by a teacher. som kun blir gitt gjennom en rabbi, av So en lærer. basically, according to standard Jewish teaching, Og ifølge da standard jødisk lære, you need two things: så trenger du to ting. a text En tekst and a teacher. og en lærer. You cannot understand the text without a teacher. Du kan ikke forstå teksten uten en Because lærer. now this is Judaism. Dette er jødedom. Because the text will tell you blue, purple, scarlet, white. This is it. Teksten vil fortelle deg blå, purpur, rød og hvit. But the teacher will explain to you what it all means. Mens læreren vil forklare deg hva And then you det understand betyr. that these colors are not random. Og da vil du forstå at disse her ikke er tilfeldige. All right? So, according to Jewish rabbinical teaching, Og ifølge jødisk rabbinsk lære, Moses was 40 days in heaven. så var Moses 40 dager i himmelen. He was with God Han var sammen med in the Gud heavenly place, på en himmelsk in the sted. heavenly dwelling. I det himmelske sted. And because he saw the heavenly tabernacle the way it is, Og der så han det himmelske tabernaklet på hvordan det var. he had to replicate it on earth exactly the way he has seen it. Så måtte han lage et tilsvarende tabernakel som han hadde sett i himmelen på jorden. Christians believed that. Kristne trodde They det. believe that there is a heavenly tabernacle. De tror at det finnes et And himmelsk you can find tabernakel. this again in the letter to the Hebrews. Og det kan du finne igjen i Hebreerbrevet. Hebrews chapter 9, Hebreerbrevet kapittel 9, verse 11. vers 11. I want me to read. Verse 11 of chapter 9. Ja. Men Kristus kom som øverste prest for de kommende goder, og han gikk gjennom det større og mer fullkomne telt, det som ikke er gjort med hender, det vil si, som ikke er av denne skapningen. And again, verse 23. Og så leser vi vers 23. Chapter 9, verse 23. Kapittel 9, vers 23. Derfor var det nødvendig at etterligningene av de himmelske ting ble renset med slike offer, men de himmelske ting renses selv med bedre offer enn disse. So basically, the writer of the Hebrews knows that there is a heavenly sanctuary. Og den som da skrev Hebreerbrevet, den har forstått og skjønt at det finnes en himmelsk helligdom That has been replicated on earth by Moses. hvor det har blitt gjort da en etterligning av det av Moses her på jord. And of course, it is the letter of the Hebrews again, Og vi er fremdeles i Hebreerbrevet, verse 5 of chapter 8. Hvor vi leser- Chapter 8, verse 5. hvor vi leser i kapittel 8, vers 5. De tjener etter avbildet og skyggen av de himmelske ting, slik Moses
fikk guddommelig befaling om da han skulle til å oppføre tabernaklet. Yes. For han sa, se til at du lager alle ting etter det forbildet som ble vist deg på fjellet. So basically, according to that text, the earthly tabernacle with all of its dimensions and all of its objects inside of it. Og da, i utgangspunktet da, det tabernaklet og hvordan det ble laget med alle sine dimensjoner og nivåer og detaljer og gjenstander, bare et skygge av den himmelske It's a shadow of the heavenly sanctuary. helligdommen. Det bare en skygge av den himmelske helligdommen. Moses had to be very careful to do everything according to what he has seen in heaven. Så Moses han måtte være ekstremt nøyaktig og veldig forsiktig, slik at han gjenskapte helt likt det han hadde sett i himmelen, for å få det tilsvarende her på jorden. Remember that. The very last book of our Bible, Den absolutt siste boken i vår Bibel, called the Revelation of John, som heter Åpenbaringsboken, is telling us that John was taken in heaven and he saw the heavenly temple. og hvor det står at Johannes har blitt tatt til himmelen, hvor han ser det himmelske tempelet. He, just like Moses, has seen it eye to eye, face to face. Så på samme måte som Moses så det, så også Johannes dette her ansikt til ansikt. All right. And again, I told you that it is because the heaven was a replica. I mean, the tabernacle was a replica. Ja. Fordi da at tabernaklet på en måte var en etterligning, en kopi Of creation. av skaperverket. We have a divine theater. Så har vi jo et guddommelig teater, Divine play, divine drama. et guddommelig drama, That prepares us for the redemption of the whole cosmos. som forbereder oss på forløsningen av hele kosmos. I need to say that I'm using the Greek word for world, which means cosmos. Og jeg bruker her nå det greske ordet for verden, som heter kosmos. For God so loved the world, cosmos, For Gud så elsket kosmos, that He verden, gave His only Son. at han gav sin So in the egen Bible, sønn. cosmos means the world or the creation of God. Ja. Så det menes også denne verden, det menes også alt som skapt av Gud. But again, according to the writer of the Hebrews, Men ifølge den som har skrevet Hebreerbrevet, what was happening in the tabernacle and the temple og det som da skjedde i tabernaklet og tempelet, did not relate only to what will be done in the whole creation, det relaterte ikke kun bare til det som skulle skje i hele skaperverket, but first of all, what will be done in heaven when the heavenly high priest appears. men det som ville da skje i himmelen av den himmelske øverste So presten. what was performed on earth Det som ble gjort på jorden, is supposed to be a revelation, an earthly revelation skulle være en åpenbaring her på jorden, of what is going to happen in heaven. hva som skulle skje i himmelen. And on the basis of that understanding, Og på grunnlag av den forståelsen, the whole letter to the Hebrews is written, så hele Hebreerbrevet skrevet, and the whole revelation of John is written. og hele åpenbaringsboken Now, what skrevet. happens here in the Old Testament is a shadow of the heavenly. Det som skjer her i tabernaklet, bare en skygge av det som skjer i And himmelen. you know, the word shadow is a very fine term to be Og used. dette ordet skygge, det også et spesielt ord, og har en spesiell betydning. You know that your body is casting a shadow. Du vet jo at kroppen din kaster en skygge. Your shadow is not you, but you are doing the shadow. Det jo det at du jo ikke din skygge, men skyggen, det du som skaper denne skyggen. And the shadow that your body makes bears the shape of your body. Og altså, skyggen, den bærer, kan du si, din form, din kroppsform av deg. So in a way, your shadow reveals your body. Så på en måte så åpenbarer skyggen din kropp. Not in a perfect way, Ikke på en perfekt måte, but it is your shadow. men det din skygge. That's why it reveals you. Det derfor den åpenbarer og viser deg. The tabernacle of Moses is a shadow of the heavenly tabernacle. Så Moses tabernakel en skygge av det himmelske helligdommen. And later on we'll understand that
Aaron, the high priest, is a revelation of the heavenly high priest, Jesus Christ. Og etter hvert så vil vi se også at Aaron, som var øverste prest her på jord, han bare en skygge og en kopi av den himmelske øverste presten som gjorde det som var coming der. back to the veil, La oss komme tilbake til forhenget. we actually understand that it is matter, it is the elements of the matter that make God invisible for us. Og det altså elementene av denne materien som i utgangspunktet gjør at Gud usynlig for oss. And so sometimes God has to tear the curtain Noen ganger så må jo da Gud revne og rive i stykker dette forhenget. to allow us to see Him. For å tillate for at vi skal kunne The se classical ham. example for that Det klassiske eksempelet for det is Isaiah chapter 6. det Jesaja Isaiah chapter 6. kapittel 6 i Jesaja. Isaiah sees the Lord. Han ser Herren He sees the Lord who is sitting on His throne som sitter på sin trone in His temple. i sitt tempel. His heavenly beings are around Him. Og hans himmelske skapninger rundt ham. And they're glorifying the God of Israel Og with de the song Holy, Holy, og Holy opphøyer is the Lord Almighty. Gud den allmektige. Right? Ikke sant? So God is in the temple of Jerusalem Gud, han i tempelet i Jerusalem, behind the veil. bak forhenget. And you see, even if somebody would dare to take the veil away, Om da noen våger å ta dette forhenget til side, the natural eyes would not be able to see anything else but an empty, dark room. så vil det naturlige øyet ikke kunne se noe annet enn et tomt, mørkt rom. It's only the grace of God that opens the curtain of the material Det bare Guds nåde som åpner denne materien, to show what is behind. for å da kunne vise hva som bak. Now, it is again a rabbinical teaching Det også da en rabbinsk lære, that only those high priests that were righteous enough altså disse øverste prestene som var who rettferdige would nok, enter the Holy of Holies on the day of Yom Kippur, of the Atonement Day, som da gikk inn i det aller helligste på Yom Kippur på forsoningsdagen, that are allowed to see God sitting on His throne and His heavenly beings around som Him. har tillatelse til å se Gud sitte på sin trone og alle de himmelske skapningene. Just like the prophet Isaiah saw it. Akkurat som Jesaja så det. But those who are not righteous Men de som ikke rettferdige, have not done well enough. har ikke gjort Were det så not bra. pleasing God. De tilfredsstilte ikke Gud. Now, listen, you might be pure according to the standards of the law. Du kan for så vidt være ren ifølge til standarden But av that loven. doesn't mean you're good enough. Men det betyr ikke at du god nok. The unrighteous priests, De urettferdige they will prestene enter in this room gikk inn i rommet, and they will see just a box that is covered in gold, de så bare da en boks som var dekket med gull. and they will do their thing, De gjorde da sin greie, and they will go out, så gikk de ut. seeing nothing else but an object, physical object, Ikke ses noe standing in annet the enn room. et fysisk objekt som står da midt på gulvet. Only the righteous high priest would see God sitting. Bare de rettferdiggjorte øverste prestene kunne se Gud. And that's why, for example, prophet Isaiah, Det derfor profeten Jesaja, if I'm not mistaken, om jeg ikke tar helt feil, calls the priests and the high priests of Israel blind dogs. det derfor han kaller øverste prestene og prestene av Israel for blinde hunder. Basically, they enter the Holy of Holies. I utgangspunktet, de går inn i det aller They're helligste. not killed because they've purified themselves. De blir jo ikke drept, for de har jo renset seg selv. But they see nothing, just a golden box. De ser absolutt ingenting annet enn They do en their thing. gullkiste. They do their De thing gjør greia si, and walk out. og så går de ut. But they do not walk out seeing the face of God. Men de kommer ikke ut derfra og har sett Gud. And if you don't see the face of God, Og dersom ikke du ser Guds you ansikt, cannot be the leader of the people who need to see the face. så kan du ikke være en leder for folket som virkelig trenger å You se cannot be a leader ansiktet. of people Du kan ikke være en leder for folk that you bless with a priestly blessing som du velsigner med en prestelig that velsignelse, says, may the Lord bless you and keep you. og hvor de sier, må Herren velsigne deg og bevare deg. May the Lord shine with his face upon you La Herrens ansikt lyse på and deg give you peace. og gi deg fred. See, sometimes the priests are blessing the people by saying, may the Lord face with his shine with his face
Hvor da prestene da sier dette her, at det må Guds ansikt lyse på deg. But they themselves do not see the face. Men selv så har de ikke sett ansiktet. They are blind dogs. De er blinde hunder. So, we have the same problem today. Vi har akkurat det samme problemet i dag. It is very tempting to present yourself as a good leader. Det er veldig fristende å presentere deg selv og fremstille deg selv som en god leder. And to do everything according to the book. Og gjøre alt ifølge boken. You know, to appear as a good person. Og det fremstiller deg selv som en god person. A very caring pastor. En veldig omsorgsfull Who is pastor. always paying attention to the needs of his people. Som alltid gir oppmerksomhet til behovene til sitt folk. Who is in the pastor's office in the exact time that it has been displayed on the wall. Og som passer på kontortiden sin som han har satt opp for at folk skal komme. Men you can be a blind dog. Men du kan allikevel være en blind I'm hund. using the prophet's words. Nå bruker jeg dessverre profetens ord. Du kan allikevel da være en blind hund. I'm a pastor myself. Jeg er pastor 14 years. Det har vært i 14 And år. I'm terrified of the moments Og jeg frykter det øyeblikket. when I feel like a blind dog. At når jeg føler meg som en blind hund. These are moments in which I urge my people to keep searching the face of God. Det er i de øyeblikkene hvor jeg virkelig nøder mitt folk til å søke Guds ansikt. And I tell my people, you have to see God in this Og situation. jeg sier til folket, dere må se Gud i disse But situasjonene. deep within I know I don't see it. Men innerst inne så vet jeg at I have no clue. jeg har ikke peiling, jeg ser ikke I Gud don't der. know what God is doing with this person. Jeg vet ikke hva Gud gjør med denne personen her. All right? So, in the New Testament, I det nye testamentet we have a greater grace. så har vi en større We nåde. have a new and living way Så har vi en ny og levende that vei Jesus has prepared for us. som Jesus har forberedt for We oss. have greater access to the divine world and the divine face. Vi har en større tilgang til hans ansikt og hans That's why nåde. we should never settle for just being performers. Og derfor så skal vi ikke bare nøye oss med å være aktører. We should not settle with the routine. Vi skal ikke nøye oss med And rutinene. believe me, routine is like a whirlpool in every ministry. Og Drag you down to the disse bottom. rutinene er som en runddans som bare går rundt og rundt. Det drar deg ned. All right. So there's much to talk about things, but I think we can end up here. Det er mye mer å snakke om, men jeg tror vi skal ende det her i kveld. I hope that I've been able to reveal part of the beauty of the divine revelation in the Old Testament. Jeg håper at jeg har så langt kunne gi dere skjønnheten og det som er vakkert når det gjelder det som blir omtalt om dette i Det gamle testamentet. God's ways are wonderful. Guds veier er herlige. They're mysterious, De er mystiske, yet wonderful. uransakelige, men There likevel are moments in fantastiske. life where God reveals things Og det er øyeblikk i vårt liv hvor Gud viser oss ting that are just wonderful. som er bare helt fantastisk. I come from a part of the world Jeg kommer fra en del av verden where we have developed something that we call contemplative Christianity. noe som vi har utviklet som heter kontemplativ kristendom. I'm not Orthodox, and I don't practice contemplation the way the Orthodox people do. Jeg er ikke en ortodoks, og jeg praktiserer ikke kontemplative bønner og tanker slik de ortodokse gjør. But still, I live in a part of the world where contemplation is a very essential part to the spiritual life. Men allikevel så lever jeg i denne verden hvor dette kontemplative er en nøkkel for ditt åndelige liv. In the East, where I come from, I den østlige delen hvor jeg kommer ifra av verden, we know that beauty is part of the revelation of God. så vet vi at skjønnhet er en del av Gud. That's why in our part of the world, there are a lot of people who paint paintings and they decorate altars and churches. Derfor så er det mange i den østlige delen av Europa som er kunstnere, hvor de er malere, dyktige malere, og hvor de smykker kirker og ornamenter, og ekstremt flinke til sånne ting. And you know, the Western person asks himself or herself, what is the thing that works or that will make things work? Og en som er fra den vestlige delen av Europa eller verden kan si for eksempel, hva er det som egentlig kan fungere?
And you might be sitting here and you might be wondering, okay, what's the relation of all this to my personal life? Og så kan du sitte her for eksempel, og så tenker du, ja, men alt dette som han underviser, hvilken relevans har det til mitt liv? How does that make me better? Hvordan kan dette her gjøre meg bedre? Well, I will tell you, if you think that way, Om du tenker sånn, you might be thinking that God's revelation is like a hamburger. så kan du tenke deg kanskje om at Guds åpenbaring er som en hamburger. It should always fill your belly. Det skal liksom alltid fylle magen din. Let me tell you, God's revelation is like a picture. Men Guds åpenbaring, skal jeg si deg, det er som et bilde. Do you have pictures in your house? Har du bilder i ditt hus? A picture of nature, Du har of bilder av houses, natur eller hus, or just nice moments of life? eller livets gode øyeblikk. No, probably you do. Do you? Det har du helt sikkert. Now my question is, how do they help you? Og da kan jeg spørre deg, hvordan hjelper de deg? Do they? Gjør de det i det hele tatt? No, pictures are not meant to help practically with anything. Nei, bilder har egentlig ikke praktisk hjelp til noen ting. But they satisfy a very deep need within humans for beauty. Men det gir en tilfredsstillelse, et veldig viktig behov av tilfredsstillelse, av skjønnhet inni mennesket. God is beauty. Gud er skjønnhet. Just look at nature. Bare se på naturen. This is part of His art. Det er det som er en del av Guds kunst. Now God is beauty with capital B. Og Gud, han er kunst med stor K. And if you wonder, what did Dostoevsky mean when he said, Hva mente Dostojevskij når han sa, altså denne russiske the beauty forfatteren, shall save the world? at skjønnhet er det som skal redde denne verden? For Dostoevsky, who was a Russian Orthodox, For Dostojevskij, som var en russisk ortodoks, beauty is just another name for God. skjønnhet er egentlig bare et annet navn på Gud. I'm showing you a beautiful picture Jeg viser dere et fantastisk vakkert bilde that can fascinate you with God, som kan gi deg en fascinasjon av Gud. that will make you to desire more of Him, because we all desire beauty instead of ugliness. Fordi det er det som kan få deg til å begjære mer av Gud, mer skjønnhet av Gud. For det er det vi begjærer, og ikke det som er stygt. I'm giving you food for thoughts, Jeg gir deg mat for dine tanker, that your mind can start wrestling with the divine revelation. slik at ditt sinn kan begynne å slåss mot denne guddommelige åpenbaringen av det som er And as you vakkert. think about the divine things, Og når du begynner å tenke på disse guddommelige tingene, you come closer to God, så kommer du nærmere Gud. because our spirit is being fed with the divine truth. Fordi vår ånd blir gitt mat av, altså vår ånd får mat gjennom disse guddommelige bildene, disse tingene. And at the same time, it creates within us hunger for more. Og samtidig så skaper det et hunger i oss for mer. And so when I say, Lord, I want more from you, Og når jeg da sier, Herre, jeg vil ha mer av deg, usually as an Easterner, og da som vanligvis som jeg er en I ask of God, østlig person, I ask of God så spør jeg av Gud to give me another mental picture, at du gir meg et nytt mentalt bilde, another image et nytt bilde of divine beauty av guddommelig skjønnhet, that makes me desire Him even more. som gjør med meg at jeg ønsker å begjære mer av ham.